Nå var det ny konsert. Fantastisk. Det var en nydelig konsert fra ATO, og det jeg synes var aller vakrest var jo den valsen som de spiller her i dag på, i denne fine kjellerstova her, og som var urframføring akkurat her i dag, der hele Hardangerfjorden ser ut som et nasjonalkort. Den var så flott. Og konsertlokalene er ikke så gamle de heller? Nei, det er nydelig. Jeg har hørt at det har vært laget sider her. Ja. Og den skulle jeg ha smakt også i dag. Men det får bli en annen gang. Det får bli en annen gang. Ja. Og du har vært på konserter i Hardanger Musikkfest? Å ja. Ja, ja, jeg tror det er 5. året jeg er. Ja. Og så er det så flott at de er så glupe at de har unngått ival. De bare kaller det fest. Hardangerfest. Jeg synes, det var enormt smukt. Det var sådan virkelig jordnært, og det var et dejligt rum og en masse fantastisk klang. Det var meget sådan en intim koncert, og det synes jeg var smukt. Og da kommer du tilbake? Helt sikkert. Næste pinse? 100%. Da ses vi. Det gør vi.